Henrik spiller Minecraft. Halloen folkens, Henrik her, og velkommen til episode hva det nå er av Minecraft. Jeg husker faktisk ikke hvilken episode det er. Så dette kaller jeg episode X. X står for ukjent. Ok, så dette er episode X. I hvert fall, forrige gang så fikk vi tak i litt fisk. Som jeg nå skal spise. Egentlig var det til en ocelot, men jeg klarte å miste ocelotten. Så fisken er vår nye matpakke. Sånn, ok. Og nå har vi lært, ikke gå rundt med all maten når du er på eventyr. For da kan det skje dumme ting, som at maten din brenner opp i lava. Ikke kjekt. I hvert fall. Skal vi se, her er det. Man skulle tro at dette er alle episodene jeg har til nå. Vet ikke, er dette den åttende episoden? Eller den niende? I hvert fall, etter mange episoder skulle man tro at jeg kunne veien til dette stedet. Men noen ganger så glemmer jeg litt. Ja. I hvert fall, det er to ting jeg tenkte at jeg skulle sjekke mer ut. For i forrige episode, der med lavaen som er datt nedi, så var det et sted da jeg sto med lavaen der jeg kunne høre zombier. Og da tenker jeg, det må jo være en hule der, selvfølgelig. Så jeg tenkte, kanskje vi skal prøve å grave oss inn der, og sjekke den ut. Ikke dette ned i lavaen denne gangen. Men at det var sånn her eller noe. Så jeg tenker, hvis vi bare graver oss litt innover. Kanskje vi finner noe. Skal vi se, jeg husker ikke hvor... Ok, vi er ganske langt nede. Jord. Går jo... Fortere å hakke stein enn å grave jord. Med tulsene jeg har for øyeblikket. Jern. Ok. Vent, sånn. Ok, jeg tror jeg har gått forbi stedet der det var zombier, så... Jeg hørte zombier et sted. Men hvor? Denne blir jeg veldig usikker på. Kanskje ikke var til siden for meg? Kanskje var over meg, eller under meg? Kanskje jeg skal prøve å gjøre meg litt ned? Redstone! Det var... Nei, vent, vi har funnet redstone før. Eller, det begynner jeg å glemme hva som har skjedd. Men, rimelig fantastisk å finne redstone, da. Sånn. Ok. Men, ja. Å finne noen diamonds, det hadde ikke skadet akkurat nå. Jeg har jo ingen torcher, og dere ser sikkert ingenting. Så, det var kanskje ikke så smart. Ja, ja, folkens. Sånn, da har jeg laget meg noen sticks. Nei, noen sticks. Jeg tenker ikke klart når jeg kjemper mot creeper. Men jeg har laget meg noen torcher. 64, faktisk. Så, en stack, med andre ord. En stack. Ja, så la oss fortsette der vi slapp. Wow. Det er helt innrett for dette nede i lavaen. Sånn. Sånn. Nå snakker vi. Ok. Jeg er ikke helt sikker på hvor lang tid det har gått akkurat nå i episoden. Så det er mulig at denne episoden blir litt for kort, eller litt for lang. Men, det ser vi an. Åh, mer redstone. Men, hvor er diamondsene, liksom? Hvor er diamondsene? Ah, lapis. Eller lapis lazuli. Eller det egentlig heter. Lapis lazuli. Men det er ingen som sier det. Hei.
Jeg så på en video at det er faktisk det det heter. Det var en sang. Sånn Minecraft-sang. Det var vel Minecraft Christmas Time, han heter. Den bør dere sjekke ut hvis dere ikke har sett den. Jeg kan legge en link i beskrivelsen av videoen. Det kan jeg gjøre. Til den sangen. Dere bør absolutt sjekke ut den. Det er musikkvideo og alt. Så veldig flott, veldig flott. Eller, det er litt mørkt her. Spesielt her. Sånn. Ok, flott. Men ja, så absolutt ta og se den, for den er veldig flott. Laget av eller ikke la... Jo, nei, jeg er ikke helt sikker på hvem som har laget den. Men det er i hvert fall folk fra Jog... Jeg tror folk fra Jogscast har contributed i å lage den. Sånn. Ok. Men ja. Dette var en veldig kjedelig del av videoen. Meg som graver. Strip mining. Bare litt lenger oppe enn man pleier å gjøre. Ah, nei, jeg hører lava. Lava er ikke min beste venn, for å si det sånn. Ah. Ok, bedrock. Bedrock. Typisk at de gjemmer seg i diamonds bak coal, så derfor bare mine all coal for sikkerhets skyld. Nei, det var ikke noe bak der. Vi fortsetter. Come on, diamonds, come on. Ikke noe diamonds her, nei. Come on, diamonds. Go, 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 diamond boy! Oh shit, nå begynner diamond... nå begynner pickaxen min. Plug that hole. Ok, da har vi truffet lavaen. Men ja, der var pickaxen min ødelagt. Og jeg har ikke en ekstra. Ja. Så det var det, antar jeg. Det er bare én ting å gjøre, og det er å vandre hele veien tilbake. Ok, så da er jeg oppe. La oss bare ta og lage en pickaxe. Sånn. La oss ta og lage to. Jeg bruker de opp så fort. Se, sånn. Nå snakker vi. Hva vi snakker om, vet jeg ikke, men vi snakker. Ok. Dette var en overraskende kjedelig episode. Og det beklager jeg for. Men sånn kan det gå. Forresten, på veien opp igjen så begynte jeg å kjempe mot noen creepere. Og den sprengte her, så derfor ser dette bitte litt annerledes ut. Bare sånn i tilfelle dere lurte på hvorfor det er litt annerledes formet her enn før. Og det samme gjelder for her borte. Ja, flott. Zombie. Der. Samme gjelder her. Her sprengte det òg. Ja. Du-du-du-du-du-du-du. Da-da-da-da-da-da-da-du. Da-da-da-da-da-da-da. Du-du-du. Du-du-du-du-du-du-du. Da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da-da-da. For dere som ikke vet... For dere... Jeg klarer ikke å snakke i dag. For dere som ikke vet hvilken melodi dette er, så er det en melodi fra Portal, som holder på å lage en playthrough av, samtidig som jeg lager playthrough av denne, av dette spillet. Så det må dere se på. Skal vi se. Vent.
Oh, shit, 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 shit. Jeg hater dette. Sånn, vent. Sånn er det. Man skal gå to bort. Når man stripminer. Ærlig talt, nå hopper vi mye her. Ja. Det er ikke så veldig gøy å stripmine akkurat. Men jeg kan jo fortelle en liten fortelling imens. Det var en gang en mann på 17 år ved navn Henrik. Han dro langt ned i bakken for å finne det alle ville ha, men ingen kunne få. Diamonds. Wow, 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 wow. Men alt han fant var jern, cobblestone, redstone, gull, og lapis lazuli. Men det var ikke det han var ute etter. Han følte at han manglet noe. Shit. Ok, vi driter å gå den veien. Så han dro langt, langt ned i dypet. Og minet, dag og natt. Jeg vet ikke om det er dag eller natt nå, wow. Nei. Klarte til og med å sette ut en redstone med et uvel. Sånn, ok. Men han fant ikke det han var ute etter. Han fortsatte og fortsatte. I håp om at en dag vil han klare å finne diamonds. Men den dag i dag har han fortsatt ikke funnet en han leter etter. Og derfor tenker jeg at vi kanskje avslutter her. Og fortsetter neste gang. Da han forhåpentligvis finner diamonds. Så følg med. Stay tuned. Og alt det der. Så skal du se at en dag så finner denne Henrik noen diamonds. Ha det! Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.